gutta! Back with another! Vi kjører på. I hele tiden har droppet ut fucking bangers på bangers nå. De sover ikke, det er bra. Så vi sjekker ut en ny fyr, tror jeg. 147 Mako. Det er litt kult nå, faktisk. 147, jeg vet ikke hva det er da. Kanskje det er sånn der gamer, husker du sånn gamerspråk? når du skriver med tall. Litt Mako. Er det litt? Nei. Jeg vet ikke. Red Lubes, ok? Han kjører Red Lubes. Jeg tror det er noen sko og greier. Fy faen, jeg blir så gammel. Jeg har blitt så gammel, jeg vet ikke hva noe er lenger. Men ok, vi sjekker. 147 Mako fra Lørenskog. Vi vet faktisk hvor Lørenskog er. Tror jeg det er nord for Oslo, er det ikke det? Åh, skal vi sjekke, helvete, ass. Ja, det er nord for Oslo. Nordøst, er det ikke det? Ja, det er øst, det var ikke nord. Ja, det er litt nord. Øst for østkanten, bror. Ok, det er greit, vi er dårlig her, spann. Men han gjorde musikk siden 2017, jeg har ikke hørt om han. Men han debuterte først tidligere år med låten 147. Ok, den har vi ikke hørt, men kanskje det er dope, vi sjekker. Det var alt som sto, spann shit. Vi kjører på null tid, null tull. Skrull! Baby, titt av mine shoes. Hun sa de var fine, baby, dette er red news. Er han rollemodell, nå alt han gjør er bare lus. Vi ikke ender opp i en grav, eller under news. De skal spørre om jeg vet noe, men jeg har ingen klo. Ja, masse kan ikke kjøre båt. 120 lapper får dem uansett våt. Bærer ingen kappe, jeg bærer på en stå. Hvis de søker problemer, så kan vi fikse nå. Mine ønsker noen folk var her for å si meg shine. Skulle ønske kunne se hvor hardt jeg la på grind. Fake folk overalt, og ekte folk er hard to find. Og du spør meg hvorfor jeg keeper meg, nei. Baby, titt av mine shoes. Hun sa de var fine, baby, dette er red news. Er han rollemodell, nå alt han gjør er bare lus. Vi ikke ender opp i en grav, eller under news. De skal spørre om jeg vet noe, men jeg har ingen klo. Ja, masse kan ikke kjøre båt. 120 lapper får dem uansett våt. Bærer ingen kappe, jeg bærer på en stå. Hvis de søker problemer, så kan vi fikse noe mine. Ill! Kaos, en fyrt kjømakko. Det var kaos, bror. Det var dritfett. Dritbra. Han synger fett, han rapper fett, det er jævlig fett beat, det er bra produsert, det er dope musikkvideo, han kjører ill stil, fucking 147 chain. Tror du det er ekte? Tror du det er ice? Hva styrer du? Ja, totalt. Men det er fett, men det eneste er at igjen er det en maskefyr. Fucking maskefolk på maskefolk, hvor mange maskefolk er det som er egentlig? Så det er som fucking Avengers snart, jo. Fucking superhelter, de der idiotene. Neida, men det er fett, det er skikkelig fett. Det minner meg om T-section. Han ser ut som T-section, han synger som T-section. Men for helt ærlig, jeg likte denne her bedre enn Shooters. Jeg vet ikke hvorfor, men det var jævlig catchy refreng. I det minner shoot, og så høres det svensk ut faktisk. Det høres svensk ut, og fuck Sverige. Ni kommer aldri nå Sverige sin nivå, srei, ha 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 ha. Fuck Sverige, kompis, det er doof. Det er mad shit, hva skal jeg si, det er dope som faen. Godt jobba, Mako, vi kjører videre. Sky, min limit, the universe is. Dette tok tid, alle skjedde med is. Nevn en ting som ikke har pris, om du chatter din bro, bare send den til streets. Baby, titt av mine shoes. Hun sa de var fine, baby, dette er red news. Er han rollemodell, nå alt han gjør er bare lus. Vi ikke ender opp i en grav, eller under news. De skal spørre om jeg vet noe, men jeg har ingen klo. Ja, masse kan ikke kjøre båt. 120 lapper får dem uansett våt. Bærer ingen kappe, jeg bærer på en stå. Hvis de søker problemer, så kan vi fikse noe. Ill. Kaos. Fet bit, ass. Fet bit. Dritfett, det er spa, Mako, godt jobba, fucking ill shit, hva skal jeg si, det er banger, det er hit, det er kaos, skikkelig fett beat, han synger og rapper fett, det er dope, det er swag, det er ill, fucking fett musikkvideo også, vet du, det er dritbra, jeg har ikke noe piss å si, det er bra, det eneste er maska, det er litt sånn teit, det var fett når en gjorde det, når fucking 140 maskerappere, så blir det ikke noe fett. Jeg vet ikke, ok, greit. Skal vi lese comments? Men jeg synes det var, like worthy, lett! 147 Mako, det var dope, det var kaos. Det var fett video også. Big up. Lucius Visual, som har laget den videoen her også. Big shoutouts. Ok, vi leser comments. No! Det er det som skriver, Mala, visste ikke at T-section fantes på Vish.
Det er lettest skammet. Lol, jeg som skriver, hva mener du? Det er bare en vits, kompis. Det er en vits. Og det er en som skriver inn her, visste ikke at jeg fant moren din på eBay. Fucker lettest. Det er en krig. Men helt ærlig, nei. Han var bedre enn T-Section, jo. Jeg synes det var dopere enn Shooters. T-Section er altså bra, da. Og han ene som synger i T-Section, han er jævlig flink. Men de var veldig like, de ser... Men det er på noen maska, da. De ser like ut på noen jævla maska. Sang likt og sånn. Men for helt ærlig, det er jo det nye, det er stil. Og T-Section burde bare ta respekt, da. Folk driver og biter, det er fett, det. Se på alle som driver biter reaksene mine. De der jævla Essa og Reza og fucking Dikta Geek. Jeg baner vei for de gutta og gutta. Det er bra, fucking 147 Mako. Vi er stoked på meg. Det var ill, det var kaos. Fucking YLTV driver og stepper opp om dagen også. Det er bangers nå, ass. Det er egentlig norske kids som stepper opp. Det var jævlig, begynner å bli jævlig fett, ass. Jeg var oppvokst opp, det var ikke én, ass. Og doof, alle sammen, uten unntak. Ren doof. Sjekke begge. Lol! Nei, hun der Siv Jensen også bryter ut koronareglene. Fuck staten! Fuck politikerne! De fester hver dag. Jeg er på fucking med Lorca-turer og legger deilige fucking stengene for oss. De gjør hva de vil. Fuck de. Nei, fucking Tix igjen! Fuck Tix, Saban! Er som en Westlife-ballade. Men fucking Tix i avisa hver eneste dag. Det er noe... Jeg spør ikke moren hans jobber på VG eller noe sånt. Hvorfor er han så mye i avisa? Fucking Carl Axel, evig gangster. Han visste han kom til å bli tatt. Han ga faen, han gir faen i politiet. Jeg visste det kom til å bli tatt. Jeg fortsetter. Det er bra, Carl Axel. Fuck it. Ok, fuck det her, folkens. Da gi meg like, da gi meg subscribes, all that good shit. Og så snakkes vi på, gutta. Skrrr. No! Det er det som skriver, Vala visste ikke at T-Section fantes på Wish. Det er lettest kommet.